Hele verden, det kan regne i juni også. Mer om det fra våre syklende venner ganske snart, men først. Siste nytt fra Merete Vikre, klokken 9. Ja, en mann i 20-årene nå pågrepet og siktet. Japanske myndigheter ber nå Kina om å slutte med å ta anale koronatester på japanske statsborgere. Enkelte kinesiske byer bruker vattpinneprøver som tatt fra anus for å oppdage smitte blant tilreisende. En talsmann for regjeringen i Japan sier til Reuters at prosedyren forårsaker stor psykisk smerte. Du ler av? Patrick? Hallo? Stakar. Det midnatt, her P4-nyhetene. Justisminister Gøran Kallmyr etterlyser nye og kraftigere tiltak mot unge lovbrytere etter en helg preget av vold i hovedstaden. Natt til lørdag var det opp mot 20 voldshendelser i Oslo. Også natt til søndag ble det registrert en rekke voldshendelser. Så langt totalt 5 tenåringer pågrepet. Kallmyr vil fremme et forslag som senker terskelen for å låse inn kriminell ungdom mellom 16 og 18 år med tvang. Det sto 0-0 til det var 7 minutter igjen, da fikk Burnley straffe og Ashley Barnes skåret kampens eneste mål. Så da ble den flotte hjemmestatistikken brutt for Liverpool. Deres siste tap på Anfield i Premier League var mot Crystal Palace i april 2017. Det var P4-nyhetene ved Merete Vikre. Nå blir det deilig musikk utover P4-natten. Merete Vikre gir deg Og her P4-nyhetene klokka 7 ved Anne Siri Nørstebø. Det var ikke noen nyheter, så da tar vi det, Marte. Ja, inntil vi får det, kontakt med Lillehammer, hvor Anne Siri Og det handler jo om presidentdebatten i USA. Vi skal ikke ta nyhetene, men vi vet jo at det det skulle dreie seg om der, og det det vi skal snakke om ganske snart også, for der har det vært action i natt, og du har sittet og sett på klipp derfra. Ja, 90 minutter med kaos de aller, aller fleste kommentatorene enige om. Jeg kom jo ned i dag tidlig da jeg hørte lyd, rett og slett, og så seksåringen og mannen min sitter under teppet i sofaen og følger med på Trump og Biden. Så sånt driver vi med hjemme hos oss litt på natta. Såpass, ja. Og hva, hvordan falt i smak? Nei, det var bråkete. Mannen var interessert, datteren var trøtt og sliten. Ja. Har du lyst til å ta været mens du venter på nyheten, eller Bjørn? Vi kan jo rett og slett ta nyhetsmeldingene. Jeg har det på skjerm her også. Les dem. Eventuelt, Bjørn Forlund. Det totale kaos og den verste debatten noensinne, det noen av karakteristikkene fra kommentatorer og eksperter etter den første TV-sendte debatten mellom Donald Trump og Joe Biden før valget i november. For det ble en svært opphetet stemning og tilnærmet kaos fra første sekund i den halvannen time lange debatten i Cleveland. The question is, will you shut up, man? Listen, who is on your list, Joe? Trump og Biden gikk rett i strupen på hverandre om temaene høyesterett, korona, vold og opptøyer og om valgsystemet. Under this president, we become weaker, sicker, poor, more divided, and more violent. Les, don't ever use the word smart with me. Oh, give me a break. Because you know what? There's nothing smart about you, Joe. 47 years, you've done nothing. Let's have this debate. Biden anklaget Trump for ikke å ha hatt en plan for håndteringen av koronaviruset, mens Trump svarte at flere millioner ville vært døde om Biden bestemte. Og noe av det som har skapt størst overskrifter i USA var da Trump ble spurt om han ville fordømme hvite ekstremistgrupper. I'm willing to do anything. I want to see peace. Well, then do it, sir. Say it. Outboys. Stand back and stand by, but I'll tell you what, somebody's got to do something about Antifa and the left, because this is not a right-wing problem. This is a left-wing. This is a left-wing problem. White supremacist. Antifa's an idea, not an organization. Oh, you got it. Not militia. Det var hett.
Det var det, og vi kan jo gå videre til norske kommuner som må få bestemme mer selv om utbyggingen av vindkraftanlegg i Norge. Det krever kommunenes interesseorganisasjon KS. De siste årene har debatten og konflikten rundt flere av vindkraftutbyggingene her i landet økt kraftig, og i dag inviterer KS til et digitalt stormøte om dette betente temaet. Og vi forventer jo at kommunene, lokaldemokratiet, blir satt i førersetet for behandling av vindkraftsaker. Sier styreleder i KS, Bjørn Arild Gram. Regjeringen la i sommer frem en ny stortingsmelding der kommuner skal få økt innflytelse. Gram mener det ikke er nok og vil at saker skal behandles under plan- og bygningsloven. Plan- og bygningsloven sikrer god involvering, den sikrer ordentlige konsekvensutredninger. Det vil også føre til at saker som i dag tar flere år å behandle, kortes ned, ifølge Gram. Så vi håper jo at man nå kan ta det her grepet i Stortinget, sånn at vi får mer legitimitet til beslutningsprosessene rundt vindkraftanlegg. Reporter her var Finn Irken Smyking, og det var P4-nyheten. Hva er det skal dreie seg om hos dere i P4s radiofrokost? Nei da, vi skal fortsette på det. Hvorfor har du ikke sånn Anne Siri-stemme? Nei, det er vanskelig. Alt for dårlig, Anne Siri. Ja. For de som akkurat har skudd på og lurt på hva som skjedde, så har vi altså da forbindelse med problemet med forbindelsen til Lillehammer, hvor nyhetene pleier å gå fra. Ja.